Flatate Hoksen. Rasja i leiligheten på Krokstadelva. Fikk flytta inn til Trym. Morra tover Laila og nymfe para gutten Tim. Fader hadde flaks og gett. Snuten tok nøkkelen til operen. Måtte ta tesen. Første som møtte meg var ei skløtte og en mega proteinbøtte. Fikk meg på Paradise Hotel. Vidde gausbjørka på at det trien har fått flebber i fitta når jeg ser DJ Broiler. Inne på valutaen på morgenen. Titta kebab av Mohammed. Krasja bilen hans foran. Øboen bærer litt i lutt over kvelden. Legger på et par pins på den resterende gjelden. Hoksen, fru Marne har kjøpt seg kamphund. Hoksen, dette ikke noen fattig slum. Hoksen! Hoksen.